Nei, altså vi hadde jo, vi skal utfordre Effe da, I duell. Ja, han jo, han et fysisk vidunder da, det ser jo også hudfargen liksom, altså det gutta der, altså dem maskiner. Jeg hadde ikke løpt fortere enn hoppet høyere eller kastet lenger eller noe, så da, da går vi på presisjon og smartness. Der har han ikke så jævla mye å bidra med. Boccia, ja. Det blir nærmest den streken der borte, der var den krysser. Det best av tre forsøk. Hei, men jeg skal prøve å gjøre litt selvtillit. According to you, I'm stupid, I'm useless, I can't do anything right. According to you, I'm difficult, hard to please. I'm changing my mind. Små gleden I livet for disse små gutta, vet du. Det godt å kunne være med og bidra til, en, bidra til at han får en årlig dag, for det har han ikke så mange. I'm stupid, I'm useless, I can't do anything right.